Da er vi klar. Ja, vi satser på det. Det blir... Shadows, I've come to make a name, ready for battle, cause I got a thing to claim, think that I'll crumble, I'll show you I'm a slave. Nobody can give you. You have to fight for it. You have to earn it. And in order to be better than somebody else, you have to cross to the other side and find the better version of you. You have to be stubborn. You have to persevere. You have to put your life towards achieving that goal. And you have to make sacrifices. This is why some people, for that feeling, dedicate their entire life to feel that feeling over and over and over again. Because this is what champions do. A sold-out sports stadium, 1 million viewers watching and supporting around the world from all walks of life, united in passion for the competition. When all the smoke clears, I'll still be on my feet. Forget all of my fears.
cause I know my destiny. I feel a champion waking inside of me. Glede, entusiasme, samhold, engasjement, det er det e-sport handler om. Velkommen alle sammen til åpningen av Florø e-sport. På scenen her så har vi nå 10 veldig energiske og entusiastiske spillere som om et lite øyeblikk skal vise dere hva de kan. Hva slags aktivitet de bedriver, det de liker å holde på med, det som gir de glede, det som de har som fritidsaktivitet, det de gjør sammen med vennene sine, det de snakker om på skolen, og det de har lyst til å bli best i. Og så får vi se da i dag hvem av de som blir den beste i dag. Neste gang blir det kanskje en annen av de. Jeg har lyst til å si noen få ord om e-sport og hvorfor vi har startet Florø e-sport etter kampen, så skal vi fortelle litt om det opplegget som vi har i klubben. Men jeg har lyst til å si litt om e-sport generelt først. Fordi at det er mange begrep ute og går. Og det er sånn at e-sport og gaming, det er ikke det samme. Det er sånn at i Norge så er det 86% av alle barn og unge mellom 9 og 18 år, de gamer. De spiller dataspill på fritiden si, for seg selv, noen spiller Bubble Witch, eller de kan spille forskjellige typer mobilspill. Det kan være PlayStation-spill som de spiller rett og slett for å få litt rekreasjon, for å slappe av, for å ha det gøy med venner. E-sport er noe annet. E-sport er organiserte tilbud. Det er organiserte treninger der en trener sammen med andre for å bli bedre, for å mestre, for å lære av hverandre og av instruktører. Det er breddeidrett. Det er bredde e-sport. Og så har vi den siste delen som også er e-sport, og det er det vi så på skjermen her oppe nå. Det er elite e-sport. Det er de som spiller i internasjonale store konkurranser eller i ligasystem for å vinne på samme måte som man gjør i fotball og håndball og fotballserien og sånne ting. Så det er 3 definisjoner egentlig. Gaming, det er sånn som sikkert veldig mange av dere holder på med mobiltelefonen eller på en PlayStation eller en PC. E-sport, det er når du øver sammen med andre for å bli best mulig. E-sport har også, spesielt de senere årene, hatt en fantastisk utvikling. Helt fra begynnelsen av 80-tallet og frem til i dag, så har e-sport og dataspillverden utviklet seg på en helt formidabel måte. I dag så er det tusenvis av spillere som hver eneste dag kjemper i forskjellige liga, i forskjellige turneringer, i konkurranse mot andre, for å bli de beste, for å vinne premier, og så videre og så videre. Det samme som en gjør innenfor annen type idrett. For oss så har motivasjonen for å starte Florø e-sport vært at også de ungdommene
som ønsker å holde på med dette, ønsker å bli bedre, ønsker å spille med andre, har også behov for å ha et organisert tilbud. For vi tror at det er det organiserte frivillighets- og idrettslivet som er de beste til å utvikle e-sport videre. For de trenger et apparat rundt seg. De trenger voksenpersoner som kan veilede dem, både med tanke på begrensninger, med tanke på de farene som er. Det er klart, det å være på internett, det er i seg selv et ganske farlig sted. Og hvis man ikke har noen erfaring med det, eller har noen som har kunnskap nok og kompetanse til å veilede deg, så kan det fort være forskjellige feller en kan gå i der. Så det er viktig for oss å gi et organisert tilbud til disse, sånn at vi kan veilede dem og gi dem muligheten til å utvikle seg sammen med vennene sine. Men som sagt, vi ønsker at dette skal skje på en organisert måte, så vi er jo da en frivillig organisasjon som har startet opp det her. Jeg skal si mer om Flore e-sport etterpå, men det vi selvfølgelig er her for, alle sammen, og er mest opptatt av, det er jo selvfølgelig de 10 spillerne som sitter på scenen her nå. De har nå den siste uka spilt kvalifiseringer mot hverandre for å kvalifisere seg, for å få muligheten til nå å sitte på denne scenen. Vi har premier. Vi har, det skal vi si litt om etterpå, men det er jo typiske gaming-ting da, som tastatur og mus og headset og sånne ting. Spillerne vet hva premiene er. De skal spille Fortnite. De skal spille en mode i Fortnite som heter Zone Wars. For å si det på en enkelt måte, det er som lynsjakk i sjakk. Det er en ganske hurtig måte å spille på. Det er action hele tiden. Det er ikke stopp, det er ganske intensivt. Og ofte så kan det være ganske uforståelig å skjønne at de faktisk klarer å reagere og bevege både mus og tastatur så fort som de gjør. De skal da spille best av 8. Det tar bare et par minutter hver kamp. Og den som da har mest poeng på slutten av de 8 kampene blir da kåret til vinner. Og andreplassen blir da den som har nest mest poeng og så videre. Men det første vi skal gjøre nå, det er å introdusere spillerne våre. Så da vil jo jeg at de røyser seg opp etter hvert. Og den første, helt ute til, ja for dere blir det jo høyre, så har vi Magnus, a.k.a. Magge. Vink, Magnus. Du trenger ikke gå fram, Magnus. Den neste, det er Noah, a.k.a. Sala24K. Så har vi Isak, a.k.a. Isak. Så har vi Tobias NK, a.k.a. Tobias NK. Så har vi Vetle, a.k.a. Kronix. Neste er Einar, a.k.a. Einar HB. Så har vi, ja, her har jeg byttet om. Men det er i hvert fall Tobias, og det er Tony. Så har vi William Olai, a.k.a. Raid. Andreas, a.k.a. Andreas Bra. Og til slutt så har vi Storm, a.k.a. Storm. Da er vi egentlig klare til å sette i gang matchen. Og jeg skal så langt utifra mine egenskaper mulig prøve å forklare dere hva som skjer underveis, men det her kan jeg love dere, det går fort. Er spillerne klare? Er dere klare i lobby? Vær så god! Og det som vi skal få opp på skjermen her nå snart, kanskje. Hva som skjer, spilleren er i hvert fall i gang. Ja.
Kommer upp på skärmen. Åh nej, då måste jag gå bak. Forløpig er det Tony som leder med 5 poeng. Det betyr at han trolig har fått en elimination, og Sala 24K ligger forløpig på andre plass. Magge på tredje plass. Der ble Andreas bra, der tok Andreas bra ut, ble tatt ut av raid. Nå er det Tony som er i ledelsen med 6 poeng, men Sala 24K rett bak. Og Magge er fortsatt på tredje plass. Isak er kommet opp på første plass. Raid på andre og Kronix på tredje. Isak og Raid med 11 poeng hver. Og første runde er ferdig. Og det var Isak som vant med Raid på andre plass. Isak fortsatt i ledelsen, nå med 15 poeng foran Raid på 11 poeng, Kronix på 10 poeng. Det vi kan si er at de jobber med litt forskjellige strategier her. Det er noen av spillerne velger såkalt low ground strategi, der de holder seg helt nede med bakken, mens du har andre som velger en mellomstrategi, og noen bygger seg helt opp på toppen for å da kunne skyte nedover og ta ut de som er under. Det som er problemet med den strategien, det er at du kan lett bli skutt ned bygningen din, så du detter ned etter hvert. Kronix har nå kommet opp på andre plass. Isak leder fortsatt med 21 poeng. Kronix med 16 og Raid rett bak med 15 poeng. Isak tar litt ifra her. Nå er han på 26 poeng foran 16 poeng på andreplassen som er Kronix. Så det ser ut som Isak ligger veldig godt an foreløpig. Der tok Isak ut enda en spiller, og er oppe i 30 poeng foran Raid på 17. Ser ut som det er bare GG. Isak vant og andre runde og leder nummer 30 poeng foran Raid på 19. Isak er en av de som har valgt high ground-strategien og legger seg over de andre for å kunne skyte ned på dem. Spillerne spiller med forskjellig utstyr. Noen av dem har med seg sitt eget tastatur og mus, men noen liker best å spille med kontrollere, og da har koblet til kontrollere til PC-ene som de spiller med i stedet for. Isak er fortsatt på førsteplass med 35 poeng, med Kronix
Jeg har nå kommet opp på 28, og Raid også på 28 like bak. Så det ser ut som det kan bli kamp de siste matchene her. Og alle tre, både Isak, Kronix og Raid, fortsatt med i denne matchen. Ingen av de tatt ut enda. Der gikk Isak ut. Raid tok ut Isak i den runden. Og det fortsatt Isak på første med 37 poeng. Med Kronix rett bak med 34, og Raid på 33. Så nå begynner det å bli ganske tett i toppen. Det en enkelt match kan jo ødelegge for disse spillerne. Går en ut tidlig, så får en veldig lite poeng, sånn at ting kan skifte veldig fort i toppen. Og det selvfølgelig veldig frustrerende når man går ut tidlig. Og både Isak og Kronix og Reid fortsatt med alle sammen i denne matchen. Der ble Tobias tatt ut av Kronix. Raid fortsatt med. Det var Raid og Kronix nå. Kronix har nå gått opp i ledelsen med 44 poeng foran Raid med 43 og Isak med 43. Og nå, akkurat nå så slåss Kronix og Raid om ledelsen. Begge to er de to siste igjen i matchen. 48 poeng på Kronix og 44 på Raid for øyeblikket. Og de har ikke tenkt å gi seg noen av dem. Gratulerer. Raid tok den seieren, og da er det fortsatt veldig topp med Raid på førsteplass med 48 poeng. Men Kronix med og 48 poeng henger med, og Isak på 43. Og vi er nå i den femte runden av åtte. Der gikk Isak ut tidlig i denne runden. Det kan han ta tilbake neste runde. Raid og Kronix fortsatt med 55 poeng hver på toppen. Da får vi opp spillerne. Og der får vi faktisk kanskje opp et bilde også. Det går fort. Igjen, Kronix og Raid er fortsatt inne i matchen. Raid med 54, Kronix med 54. Nei, nå har det skiftet litt. Nå er det Kronix på 64 og Raid på 62.
När vi börjar på sjätte runde så är det Chronix på första plats med 68, Raid med 66 och Isak börjar att falla lite grann bak med 50 poäng. Raid er kommet opp på første plass med 70 poeng foran Chronix på 69. Isak, Chronix og Raid er vel fortsatt med i matchen. Chronix er nå på første plass med 82 poeng foran Raid med 80 og Isak med 61. Og at nå har vi en igjen Raid og Chronix, som er de to siste, der Chronix leder nummer 86 poeng foran Raid på 80 poeng når vi går inn i de to siste rundene. Vi er nå med Chronix med 102 poeng, Raid på 90 og Isak på 69. Og det her den nest siste runden. Og det er fortsatt Chronix og Raid som er igjen i denne matchen. Og du har det Chronix med 103 poeng og Raid på 92 i det vi går inn i aller siste runde. Så kampen står nok mellom Raid og Chronix om hvem som skal komme på første plass her.
Kronix leder fortsatt med 106 foran Raid med 101 akkurat nå, og Kronix er, så vidt jeg kan se, ute av matchen. Så hvis Raid nå klarer å holde seg i livet, så kan han klare å ta igjen poengene. Det blir nok en... Jeg er litt usikker på hvem han... Da er det Einar og... Og nå får vi opp resultatlista. Og tredjeplass... Hvis jeg får den opp. Tredjeplass er Isak med 73 poeng. Andreplass er Raid med 104 poeng. Og nummer én er Kronix med 106 poeng. Kan dere tre komme fram her? Isak, Vetle og William, kan dere komme hit? Og da har vi selvfølgelig noen premier her, og det må jo selvfølgelig være gamingutstyr når vi driver på med gaming. Og da er vi så heldige at på tredjeplass så har vi da et Cloud Core HyperX headset. Hvis jeg bare... Som vi fra Nettpartner, som er utstyrsleverandøren vår i Måløy. Så Isak, gratulerer med tredjeplassen. Vær så god. Og på andre plass så har vi en Logitech Lightspeed trådløs mus, som også kommer fra Nettpartner. Gratulerer William Olai, a.k.a. Raid, med tredjeplassen. Andreplassen, beklager jeg. Og førsteplassen, det er et trådløst gaming-tastatur, selvfølgelig. Det er high-end-versjonen til Logitech G915 og fra Nettpartner. Vær så god, Vetle, og gratulerer. Da kan dere få lov å gå og sette dere ned i salen. Eller, dere også kan gå og sette dere ned i salen. Dere trenger ikke å sitte og spille nå. Veldig godt jobba, alle sammen. Det var synd at vi ikke fikk det like bra opp på skjermen, men dere spilte veldig bra. Ok, før vi går videre i programmet, så skal jeg snakke litt om e-sporttilbudet som vi har nå i Florø. Nå er det to uker siden vi startet opp klubben. Vi har jo jobbet med det veldig lenge, selvfølgelig. Jeg kan jo fortelle hvem som sitter i styret. Det er Roger Andsjøen, som er styreleder. Han får dere se veldig lite til i dag, for han er tett opptatt med alt det tekniske som skjer her, så han sitter bak en dataskjerm helt oppe i salen. Og så er det meg, Frank Ville Juvik, og så er det Karina Takle Hillesøy, som også er leder på Haffen Ungdomshus. Og det er vi som sitter i styret, og så har vi med oss, som dere ser, flere hjelpere som også bidrar i klubben, som instruktører, som hjelpere når ting skal skje. Vi har startet opp et tilbud som i utgangspunktet alle som melder seg inn i Florø e-sport skal i utgangspunktet få tilbud om minst en organisert trening i uka. I tillegg så kan de komme, vi har åpningstid i helgene der de kan komme og spille egentlig fritt det de selv ønsker. Det som er utfordringen vår, det er at når vi begynte dette å hente inn bestilte utstyr og fant lokaler og sånt, så hadde vi rett og slett ikke plass til mer enn 10 datamaskiner. Det som er problemet er at vi har nå 70 medlemmer i Florø e-sport i løpet av de to ukene vi nå har vært i drift, og det er vi selvfølgelig utrolig fornøyde og takknemlige med at vi har fått. Men det er klart det presser litt når vi kun kan ha trening med 10 stykker hver gang.
Så hvordan vi skal løse dette fremover, det ikke vi helt sikre på. Vi endrer nå litt på treningene fra å være aldersbestemte treninger som vi har hatt frem til nå, til å være spill eller spillrelaterte treninger. Altså de som liker å spille en viss type spill, de på en gruppe, og Fortnite spesielt da, der det ikke bare en gruppe, det mange grupper. Vi har veldig mange Fortnite-spillere. Av de 70 vi har, så nok mellom 40 og 50 av de veldig Fortnite-aktive. Men vi har også spillere som spiller mange andre typer spill, og en av de tingene som jeg ser skaper mest humør på nede i gaminglokalet vårt på Ungdomshuset Haffen, det jo når de spiller Fall Guys, som egentlig bare et ganske morsomt spill, så det ikke alt som trenger å være like alvorlig nødvendigvis heller, ikke når vi driver med e-sport. Men jeg merker jo konkurranseinstinktet slår inn der også, så de spiller jo alltid for å vinne. Så er det jo sånn at vi prøver jo etter beste evne å legge til rette for et best mulig tilbud, så vi prøver jo også å ha fysisk aktivitet. Vi prøver å gi veiledning og litt sånn, for å si, de synes jo selvfølgelig det veldig kjedelig med teori, men vi må også snakke om teori, det her med nettvett, hvordan en skal bruke stolene. Det mange ungdommer som setter seg i en gamingstol og egentlig ikke vet hvorfor den laget sånn som den altså det her med ergonomi for å unngå belastningsskader. Det mange ting vi nødt til å passe på og prøve å gi medlemmene våre mest mulig opplæring i, sånn at vi kan gi dem et best mulig tilbud. Og så er det en gang sånn at de dere så på skjermen innledningsvis her fra store turneringer internasjonalt, man kommer ikke dit hvis man bare sitter og spiller. Hvis man skal komme dit og klare å sitte i over 3 timer i strekk og prestere på det øverste nivået med konsentrasjon, kommunikasjon, koordinasjon, så er man nødt til å resten av kroppen må også være i god form. Da må man ha fysisk trening, man må sørge for at man har sovet nok, man må ha passe på at man har spist sunt, og ikke minst den mentale påkjenningen det kan være å sitte på en sånn scene, og det å klare å holde roen. Det er trening i alt dette, og det er det vi prøver å bidra med. Men noen som kan mye, mye mer enn meg om det som har med folkehelse og helse og ungdom, det er folkehelsekoordinatoren i Kinn kommune, og vi har bedt hun si litt om nettopp det. Det her med e-sport, gaming og helse. Så Elisabeth Solheim, hvis du har lyst å komme opp hit til meg. Elisabeth, hun har hjulpet oss med en god del frem til vi har åpnet. Hun gir oss veldig mye råd og tips og hjelper oss å organisere litt på den helsemessige biten. Men du kan fortelle selv om hva du både jobber med og om gaming og helse. Takk skal du ha, Frank Willi. Ja. Gratulerer med dagen, vil jeg si. Veldig kjekt at en har kommet så langt, en har fått startet opp med e-sport-tilbud til ungdom i Florø. Jeg er som sagt folkehelsekoordinator, og har vært litt engasjert og interessert i dette arbeidet i noen år faktisk. For det er noe med at det er en del av barn og unge sine liv å sitte mye foran en skjerm og bruke mye skjermer. Og det tenker jeg at det kan vi jo like, eller vi kan også tenke at det har nok utfordringer med seg. Men uansett så er det en gang slik at det er veldig mye positivt med disse tingene her. Jeg tenker det der med e-sport og det å komme i lag, være en gjeng, ha det kjekt i sammen, det er utrolig viktig også for de som holder på med gaming og e-sport. Så det er utrolig bra at dere er kommet i gang, og så er det jo noen utfordringer på veien. Jeg skal prøve å si litt om det. Så jeg bare legger fra meg brillene her. Jeg tror jeg har lyst til å bare si at det er ikke noe spesielt med noen andre råd eller noen tips som er annerledes enn jeg vil gi til andre ungdommer og foreldre i forhold til det å skulle være aktive.
Det nok med den gyllene middelveien med alt den holder på med her I livet. Og det å være på en skjerm, jeg tror han, Frank Willi snakket om at det 86% av ungdommene som holder på med en eller annen skjermaktivitet. Jeg tror tallet egentlig, jeg har sett tall som enda høyere. Sånn at det, det er jo en utfordring I seg selv det at den kan sitte mye på skjerm. 2-4 timer det stipulert at barn og unge på skjerm på fritiden sin. Dette kommer jo på toppen av en skoledag der en også bruker mye skjerm. Jeg skal bare si noen få tall som ungdommene selv sier, som også litt sånn utfordringsbilde knyttet til det der selv. Men jeg har lyst til å si noe om at ungdommene, vi gjør noen undersøkelser i Kinn, så det nå heter, men vi har gjort tidligere I Florø kommune, så heter Ungdata, som dere sikkert kjenner til. Og der blir ungdom spurt om stort og smått. Blant annet det med hvordan de opplever sin egen helse, hvordan de ser på lokalmiljøet sitt. Så det en del sånne kjekke ting å lese der, for blant annet så sier de det at de er veldig fornøyde med foreldre og vennene sine. Og det, en ting nå at det jo noe en ikke kan gjøre så mye med enn har de foreldrene en har, men det sier noe om at det et veldig godt utgangspunkt for dere som foreldre å påvirke ungene deres til å gjøre noen riktige ting. Det så mange som, over 80% sier det at de har det bra hjemme, og at de har gode venner og trives. Så det veldig kjekke tall. Så det slik at i forhold til bruk av skjerm, så vet vi I dag at de som mest aktive sitter for mye, I ro og det blir for mye stille sittende arbeid. Og det, litt av utfordringene, det som Frank Willi har vært inne på, at den kan få en belastningsskade og en del sånne utfordringer med det. Så det å ha en sånn generell tilnærming til at også den gyllene middelveien gjelder her, den ganske viktig. Jeg hadde noe tall på... på det som går på søvn, spesielt så jeg hadde lyst til å ta. Jeg hadde bare lyst til å si litt om det der med søvn, for det at vi ser at det en utfordring I barne- og ungdomsgruppa, at databruk, skjermbruk går utover søvn til ungene. Ungdommene selv i Florø, det Florø ungdomsskoleungdommer som har svart, og Eikefjord, at de opplever selv at data og skjermbruk stjeler litt for mye av tida deres I forhold til nattesøvnen. Det gjort en del nasjonale undersøkelser på det også, og det også bekrefter det samme. En stor undersøkelse I Oslo på at ungdom faktisk sover for lite på hverdagene, opp til 2 timer for lite hver natt. Og at den gjerne også forskyver litt døgnet I helgene, slik at den på en måte greier ikke å ta seg inn igjen. Og det en sånn viktig ting som en kan ta med seg i forhold til ungdom og skjermbruk generelt. Ikke nødvendigvis akkurat denne gruppa her, men det at foreldre har et litt sånn årvåkent forhold til å ha en god dialog med ungdommene sine om akkurat så tingene der. Når det gjelder den generelle fysiske aktiviteten, så vet vi jo jeg kan forresten ta litt mer om skjermtid, for det at ungdommene selv har jo også sagt noe om denne her skjermbruken I Ungdata. Og de sier også at de bruker mye tid sent på kvelden. De bruker ganske mange ungdommer som bruker tid fra klokka 10 til 1 I ukedagene, altså på kveld og natt. Og det også en god del ungdom som sitter på skjermen etter det. Og det klart at I forhold til søvn så det uheldig. Så når det gjelder sånn, så jeg nevnte det med fysisk aktivitet og bevegelse.
så det ennå en gang slik at vår daglige aktivitet har gått ned ganske mye, og det gjelder jo både store og små. Ungdom blir anbefalt å ha en aktivitet på cirka en time hver dag, og da bør den være litt innimellom litt andpusten. Så ser vi, så ser jeg også at det bare cirka halvparten av ungdommene som har den type aktivitetene som anbefalt. Og det klart at det får betydning for motorisk utvikling. Det er ganske avgjørende at unger i bevegelse ifra de ganske små. Så det å ha et litt sånn bevisst forhold på det også, i tillegg i forhold til disse ungene som kanskje sitter mye, det for å unngå både belastningsskader, men også for en generell og normale utvikling. Så cirka en times aktivitet for dagen anbefalt. Nå snakket han Frank Willi om at det var en ønske å få til et tilbud i forbindelse med den her e-sport, den treningstiden som de får på Hafen. Og det jeg vet i dag at det der ledig tid på barneskolen, sånn at hvis at det ønske om det, så går det an å få tilrettelagt en halvtime til en time, slik at de kan komme og være aktive, spille ballspill eller gjøre noe kjekt i forkant eller i etterkant av treningen. Eller en kan gjøre noe annet kjekt ute. Det jo slik at det jo litt trykk på disse salene våre i kommunen, men der faktisk en god del ledig tid på barneskolen, og det ganske nærmt til Hafen, slik at den slipper å ha så mye organisering med reising frem og tilbake. Har jeg brukt tiden min? Ja, ikke sant? Ja, men da kan jeg bare avslutte. Det var i grunn av de viktigste tingene. Vi har et samarbeid med Operation Archery i Måløy, som har drevet en stund. De har et slagord som jeg skal prøve å gjenta. Det heter Eat, Move, Sleep, Learn, Play. Vi prøver å bygge litt opp under det, og så prøver vi å heie på e-sporten, og så gjør vi det litt sånn at det blir på deres premisser, sånn at vi prøver å få ungdommene med på lag, og få de til å si litt om hva de ønsker, slik at de får den allsidigheten som en trenger også i forhold til den aktiviteten her. Så lykke til videre! Takk skal du ha, Elisabeth. Og for oss så er det som sagt veldig viktig at vi jobber sammen med de som kan det med fysisk aktivitet og helse. Og det er veldig viktig for oss at vi på en måte gjør dette på en faglig god måte. Så tusen takk skal du ha. Vi skal videre. For det er jo sånn at når vi begynte å jobbe med dette her, vi har jobbet ganske lenge med det, så er ikke det sånn at vi tre som sitter i styret har klart å få til dette her helt alene. Alle som kommer opp på gamingrommet vårt på Hafen, de ser alle disse datamaskinene og alt mulig sånn, og så sier de, hvor mye har det her kostet? Og så sier de, nei, det har kostet veldig mye. Og så sier de, har dere betalt det? Nei, det har vi ikke. For det altså sånn at for å få dette her til, så har vi fått utrolig mye hjelp og støtte, og det har vært helt fantastisk entusiasme og på en måte positivitet fra de samarbeidspartnerne som vi har hatt gjennom denne prosessen. Og jeg har lyst til å begynne med kanskje de som var utløsende for at vi faktisk kom i gang og har et tilbud oppe i dag. Og det var faktisk Firdaposten. Og det er jo sånn at hvis dere ikke visste det, så blir hele dette arrangementet streamet på firdaposten.no, sånn at dere vet det. Men jeg har lyst til å be Arne Hjort Johansen om å komme opp hit, som i dag representerer Firdaposten. God dag, Arne. Og det er jo sånn at, når vi Firdaposten lyste ut etter noen penger her for et halvt års tid siden. Og da hadde de 200 000 kroner som de hadde lyst til å dele ut til frivillige lag og organisasjoner som drev en god aktivitet eller hadde et godt prosjekt i Florø. Og vi søkte Firdaposten, og vi hadde jo forventet at dette skulle fordeles på flere. Men vi fikk altså halvparten. Firdaposten ga oss 100 000 kroner, og det ble egentlig den katalysatoren som skulle til for at vi fikk det tilbudet her oppe. Jeg må jo bare spørre, hvorfor i all verden lokalaviser, hvorfor i all verden gir de 100 000 til å etablere en lokal e-sportklubb?
Det jo fordi ikke jeg skrev overtid. Nei, da, jeg tror tanken var at vi hadde en viss sum vi ville gi bort, og vi hadde lyst til å gi så de måneder, og ikke bare spre det utover litt her og litt der. At vi ville gi noe som kunne gi en effekt, da. Og derfor så delte vi det opp på vel tre stykker som fikk, tror jeg. Av de. To fikk mye, og en fikk en liten slump. Og dere fikk vel mest, tror jeg. Det var jo, det setter vi veldig stor pris på. Men er det mange gamere på Fjordaposten? Nei, jeg kan jo ikke påstå det. Nå har jo David Antonsen reist før det, så det jo bare meg igjen. Og det ikke mye jeg gamer heller for tiden, men jeg har jo Pochinki i My Town sorta på meg for anledningen. Ja, det veldig så, bra. Jeg spiller litt da, jeg gjør det. Ja, det veldig bra. Men hvordan tenker Fjordaposten nå fremover med e-sport og Flore e-sport? Nå streamer dere jo ditt arrangement. Er det noe som dere kan tenke dere fortsette med senere også, eller? Det gjør vi gjerne. Hvis vi kan samarbeide med folk, så vil vi gjerne det, selvfølgelig. Ja. Men uansett, jeg har i hvert fall lyst til å, hvis du ikke har lyst til å legge til noe, så har jeg utrolig lyst til å takke både deg og hele redaksjonen av Fjordaposten for at dere jeg gjorde dette mulig, for dere har en stor ære at det ble sånn. Ja, nei, men det bare hyggelig det. Det klart det. Ja. Takk skal du ha. Så er det sånn at alt dette utstyret her, det er jo ikke bare å sette sammen. Det er jo ganske teknisk krevende, det å drive en e-sportklubb. Fordi at det er ikke bare aktiviteten vi skal drive. Vi skal ha alt utstyr, og det skal holdes ved like. Og vi skal velge hvilke komponenter som passer. Og vi skal klare å få alt det til innenfor en noenlunde rimelig pris. Og vi klarer å skaffe finansiering til. Det er egentlig det vi har brukt mest tid på, er det tekniske med å sette sammen disse PC-ene og få de bestilt og så videre. Da har vi hatt en helt fantastisk samarbeidspartner, nettpartner i Måløy, som i realiteten faktisk kjøpte inn alt dette utstyret før vi hadde penger til å betale det. De fant ut at dette ønsket de å satse på. I klubben i Måløy så har de kjøpt og eget alt utstyret som de lånet ut til klubben i Måløy. De satset virkelig på e-sport. De har hjulpet oss i flere måneder med å finne ut akkurat de perfekte komponentene, hva vi trenger. De har sponset veldig mye av utstyret. Og jeg tror vi skal få de opp på skjermen, fordi at det er dessverre i konfirmasjon i dag i Måløy, så de kunne ikke komme. Men jeg tror vi har en liten hilsen fra dem, hvis jeg ikke tar helt feil. Vi skulle gjerne vært der i dag, men akkurat nå så er det sånn at jeg skal i konfirmasjon på lørdag, eller i dag. Og jeg må holde kjappa i gang. I gang, jeg må faktisk det. Ja. Hva du sier, Erlen? Skal vi fortelle litt om oss selv? Ja, det kan vi gjøre. Vi er faktisk verdens største utstyrsleverandør på gamingutstyr til Flore e-sport. Vi har en butikk i gata i Måløy. Vi driver både mot bedriftsmarkedet og privatmarkedet. Vi er fire ansatte, det er jeg og Bjørn Roger. Og så er det jeg som heter Martine og jeg som heter Christian som ekstrahjelper.
Vi elsker gaming. Nei! Det her, siste skrik, nyeste Call of Duty på, bare sett den rett inn. Sensen funker. Og dette her, jeg har ikke spilt på jobb, tror jeg. Nei, jeg har ikke spilt på jobb, men det er nok lett tilgjengelig, hvis det skulle være. som dere sikkert merker, vi elsker sprell og fanteri. Vi gjør litt utradisjonelle ting, sånn så... Vi har ikke vi... Har ikke vi delt ut mandarin og pepperkake i barnehager? Nei. Jo, det gjorde vi. Det gjorde vi. Vi? Var ikke bare du? Ja, det var jeg. Ja. Og så har vi delt ut jordbær og fløte og pianosaus til eldreboligene her i området, men... Var ikke det du? Jo, det var også jeg. Ja. Men! Vi! Jeg er i hvert fall glad for at vi ble valgt som utstyrsleverandør til dere. Og vi har gjort det vi kunne for at de PC-ene skal fungere godt og smertefritt i mange, mange måneder og fremover. At dere skal gi dere mye glede i de tiderne fremover. Vi vil spesielt takke Frank Willi. Nei! Spar han etterpå. Ja. For muligheten til å kunne være med på dette her, samtidig samarbeidet som vi har hatt i forhold til å velge de riktige PC-ene, de riktige komponentene for å kunne gi dere best mulig utstyr for å kunne drive og være med i klubben. Vi håper dere får mye godt nytte for dere, samtidig at dere har mye kjekke timer foran skjermen. Nei, jeg vet ikke, er ikke det bak da? Er det bak eller er det foran skjermen? Ja, det enkleste er vel kanskje å si V-skjermen nå, men... Vi tar den for det! Hei! Neida, altså uansett, Flora e-sport, gratulerer så masse med dagen, og masse lykke til fremover. Vi er superglade for at vi ble med på dere, så masse, masse lykke til. Hei! Kom igjen! Fy faen! Oi. Okay. Wow! Som dere sikkert skjønner, så er det veldig gøy å samarbeide med de to der. Vi har det fantastisk gøy når vi velger komponenter å holde på. Men de har hjulpet oss utrolig mye. Og disse gaming-PC-ene, gaming-riggene, stolene, alt utstyret, det hadde ikke blitt sånn uten deres hjelp. Men så er det jo også sånn at for at vi skal kunne drive en klubb, en frivillig organisasjon, så er vi jo avhengig av å ha samarbeidspartnere over tid. Firdaposten ga oss støtte som vi kunne begynne å bygge opp klubben på. Men vi har også jobbet ganske mye med samarbeidspartnere som vi ønsker å jobbe sammen med, som både kan profilere oss, men som vi også kan hjelpe å vise fram. Og da har jeg faktisk en nyhet her i dag, og det er at Flora e-sport har inngått en treårig avtale med Sparebanken Sogn og Fjordane som hovedsponsor for Flora e-sport. Så Ole Aukland, hvis du kan komme opp her. Og det er sånn at... Og det er sånn at for oss så er det jo klart at å drive en klubb, det er jo alltid, det er mye ting som skal finansieres, vi skal jo ha arrangement og sånne ting, og alle disse tingene medfører jo kostnader. Så det at vi har en langsiktig partner som ønsker å være med oss på den reisen her og oppbyggingen, det har vært kjempeviktig for oss. Så jeg vil jo bare begynne med å takke deg virkelig mye for den avtalen, og jeg tror dette skal bli... veldig bra fremover for begge to. Ja, det jeg har sett i dag, så tror jeg dette blir et veldig spennende samarbeid. Jeg er helt sikker på at vi skal få mye moro fremover. Det blir veldig bra. Det er jeg helt enig i, og det er klart at det at vi har den lokale, ikke bare lokale, men også regionale banken med oss, det er jo også viktig for oss selvfølgelig, fordi at dette er et tilbud som vi ønsker å vise frem til flest mulig, og dere er jo en regional aktør, og, så vi er ikke bare er vi veldig takknemlige for det, vi er jo selvfølgelig også
väldigt stolt över att vi kan säga si att vi har Sparbanken Sogn og Fjordane som huvudsponsor. Det är väldigt hyggligt att höra. Och så är det så du säger, vi är ju den viktigaste banken i fylket här. Och sista 5 åren så har vi delat ut 150 miljoner i sponsor- och gåvomedel till olika lag och organisationer. Så vi är en väsentlig aktör i förhåll till samhällsansvaret. Men 70 medlemmar på 14 dagar sa du, det är imponerande. Och så sa du att du inte är helt i mål med gamingrummet. Nej, vi är inte helt klara ändå, nej. Men vi jobbar med det. Och så har du sendt en söknad om stöd till oss också. Egentligen så öppnar inte vi de packande höll på sig gåvorna för i slutet av september, men jag har fått lov av stiftningen att ha med mig en check idag. Och du har sökt om 40 000. Jag vill vara trygg på att jag kommer i mål med gamingrummet. Så jag har med mig. Ja. 50 000 till Flore Esport. Så då tror jag att du ska komma i mål mot det du står tillbaka igen med, hoppas jag då. Ja, det var helt fantastiskt alltså. Tusen tack ska du ha, och du bidrar ju allerede genom den avtalen vi har. Och detta kommer ju på toppen av det, så det här sätter vi otroligt stor pris på, och det visar ju både dockers samhällsengagemang, och jag är säker på att vi ska få ett väldigt gott samarbete i åren framöver. Tusen tack. Var hyggelig. Jag är helt säker på att det kommer till att komma gott med, och jag tror detta blir ett väldigt bra tillbud för barn och unga i Flora. Så lycka till vidare. Tack för det. Så skulle vi, Kinn kommune skulle egentligen komma, nu ordföraren han skulle komma här, men han ringte mig i stad och då var han blivit lite snufsete. Och dere vet regeln, visst man känner sig sjuk så håller man sig hemma. Och så är det till och med när man är ordförare, så han fick inte lov att komma. Men det är någon andra som jag har lust att ta upp här också, för att när vi lagar ett tillbud lokalt här, så är det klart att det är väldigt många ting, otroligt många små detaljer, både att bygga en organisation och utstyra PCA och medlemslista och massa data, trygghet och massa grejer. Och då är vi så heldiga att vi har meldt oss in och varit med och stifta en organisation för många e-sportklubbar på Vestlandet. Där målet är att vi ska inte bara hjälpa varandra med att bygga upp tillbudet, men där vi också kan ha turneringar mellan olika klubbar på Vestlandet. Och ett exempel på det är ju när Flore e-sport reiste till Volda nu i sommar på Volda Summer Games och deltog i Fortnite-turnering där. Vi hade 2 spelare som kom på andra och tredje plats. Den ene såg dock i stad. Det var Raid. Och så hade vi Hanu som kom på tredje plats i den Volda Summer Games. Och sådana önskar vi att göra mer av. Där vi också spelar konkurrenser med andra klubbar. Så Vestland e-sport. Visst du Alexander Jørgensen kan komma upp. Ja, Alexander, hva er Vestland e-sport? Ja. Han skrur seg på selv. Vestland e-sport, det er en paraplyorganisasjon som ble stiftet i juni i år. Og vi har egentlig vokst ganske kraftig. Vi gikk fra 4 stifteklubber til bortimot 15 klubber i løpet av 4 måneder. Vestland e-sport ska rätt slett organisera all e-sport ifrån Rogaland helt upp till Nordmøre. Och vi ska prova att rättlägga så mycket som råd för att alla e-sportklubbarna så har lust att starta upp för en väldigt enkel uppstart och en god drift framöver. En ting jag kan ta, det att vi lagar en nettside så kommer i löpt hösten där föräldrar kan få väldigt mycket information om hva e-sport dreier seg om, det samme med samarbeidspartnere og sponsorer. Så den kommer i løpet av året.
Veldig bra. Men jeg sa jo det her med, vi har jo lyst til å spille. Hvordan skal dere lage til sånn at vi kan få spille mot alle disse klubbene og spillerne som rundt omkring? Planen at vi skal opprette en vestlandsk liga i e-sport, der alle medlemsklubbene våre kan komme og delta. Og der vil vi forvente å få ganske svære premier etter hvert. Det høres veldig godt. Det vi høres veldig bra ut. Det noen mange som vil sette pris på og være med og kjempe om de premiene. Men ja, det viktig for oss å ha en sånn organisasjon. Og jeg så jo blant annet at i salen her så jo både lederen i styrelederen Idrettskrinsen og hovedutvalgslederen i hovedutvalg for opplæring i Vestland fylke. Så det klart at her det mange å spille på som jeg håper at dere vil samarbeide med fremover for å gi et sånt tilbud til mange flere. Vi ganske unike i Florø med det tilbud vi har her forløpig, men jeg håper jo at det vil komme veldig mange sånne tilbud andre steder også etter hvert. Og det vel det dere skal bidra med. Det skal vi prøve å gjøre vårt beste. Og så skal vi ta en ting til. Styret i Florø e-sport har nå som sagt jobbet knallhardt i lag med samarbeidspartnere og sponsorer for å få opp dette her. Og Vestland e-sport har lyst til å gi av gave til styret. Så hvis det vil komme frem senere, det som kan, så satt pris på det. Hvis Roger kan, det tror jeg ikke han kan. Men Karina kommer. Jeg må si gratulerer med dagen, og så stor applaus til styret i Florø e-sport. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Alexander. Og da nærmer vi oss faktisk slutten i god tid foran skjema. Men nå har vi hatt oppe Firdaposten her, vi har hatt oppe Vestland e-sport her, vi har hatt oppe Sparebanken Sogn og Fjordane, vi har vist fram Nettpartner. Men det mange flere som har hjulpet oss med å realisere dette. Alt det dere ser her, og lys og lyd og teknisk. Vi har Vidsyn Media har gjort en kjempejobb både med nettsidene våre og videoproduksjon. Kinn Lyd, de som har gjort at dere har suttet og ristet litt i stolene og all lys og lyd. INC-gruppen har gått inn som sponsor i Florø e-sport. Bravo Seafood har gitt støtte. Industridata gjorde en helt fantastisk jobb for oss nede på Haffen. De har brukt, eller sponset sikkert med i hvert fall 30-40 000 i arbeid og utstyr og kabler og nettverk og sånne ting. Og ikke minst Kruse, som har laget mange av de kule bannerne og flere andre ting som kommer etter hvert. Så alle disse her, og Tage Herstad, eller Hotel Tia, har også bidratt med 25 000 kroner for at klubben skulle bli etablert. Så jeg har lyst til å takke alle de så utrolig mye, fordi at det hadde ikke blitt noe Florø e-sport uten alle disse samarbeidspartnerne som har hjulpet oss hele veien fram. Og da gjenstår det egentlig bare for meg å takke for i dag. Si tusen takk for at dere kom. Det har vært veldig hyggelig. Gratulerer til Kronix, Raid og Isak. Og tusen takk alle samarbeidspartnerne våre igjen. Tusen takk til de som har hjulpet oss å rigge opp alt det her helt siden faktisk i går kveld og laget til. Det har vært mye arbeid, men det var verdt det. Så, og alle de som sitter og følger på streamen, takk for at dere har sett på. Så vel heim, og takk for i dag. Got a thing to claim. Think that I'll crumble. I'll show you a mistake. Whoa, whoa.
This is a feeling that nobody can give you. You have to fight for it. You have to earn it. And in order to be better than somebody else, you have to cross to the other side and find the better version of you. You have to be stubborn. You have to persevere. You have to put your life towards achieving that goal. And you have to make sacrifices. This is why some people, for that feeling, dedicate their entire life to feel that feeling over and over and over again. Because this is what champions do. A sold-out sports stadium, 1 million viewers watching and supporting around the world from all walks of life, united in passion for the competition. When all the smoke clears, I'll still be on my feet. Forget all of my fears, cause I know my destiny. I feel a champion waking inside of me. I survived the pain, I know it made me stronger.